Hallo, hallo igjen. Det var hyggelig å se at dere er tilbake, mine kjære seere og lyttere og alle som jeg er blitt så glad i. I dag så skal jeg snakke om konflikten mellom Johan Sebastian Welhaven og Henrik Wergelander. Og de var da i en kulturpolitisk konflikt, og en personlig konflikt, ikke minst, som tok til 1830 med utgangspunkt i studentmiljøet i hovedstaden da, selvfølgelig. Som romantikere representerte Henrik Wergeland og Johan Sebastian Welhaven hver sin romantikk. Wergeland kombinerte opplysningstiden ideer med universal romantikk og grensesprengende karakterer. Og, ja, som svarte til hans begravelse. Welhaven var en poetisk realist, og utviklet seg til en nasjonalromantisk dikter. I slekt med folk som Andreas Munch og Jørgen Munch, Det Wergeland produserte det nå høyt over og langt unna det Welhaven overhodet interesserte seg for, eller hadde forutsetninger for å gripe. Wergeland representerte for Welhaven det motsatte av det han selv står for. Wergeland påtok seg som stilløs, rå, primitiv, en utøver av alle poesiens dødssynder, og dermed en trussel mot all dannelse, ja, mot hele det norske åndsliv, som etter Welhavens mening skulle grunnlegges på hans egne estetikker. Welhavens forrykende kunstner. Welhavens forrykende produksjonstempo ble for Welhaven et bevis for at han ikke kunne være noen, for at han ikke kunne være noen virkelig kunstner. Hvordan skulle han få tid til å frede om gnisten fra det høye? Wergeland, han rustet seg ikke kom for å nedkjempe denne naturkraft. Han vektet intenst på alle de idealer som han trodde på. Da sier vi takk for oss. Det var en veldig fin time. Nei, det var ikke time, det var veldig gøy da! Boken Norske folkeeventyr er en samling norske folkeeventyr, det vil si eventyr uten kjent opphavsmann, som ble samlet og nedtegnet av Per Christian Asbjørnsen og Jørgen Moe. Samlingen kalles ofte også Asbjørnsen og Moe etter innsamlerne. Eventyrene ble opprinnelig utgitt i 4 hefter i perioden 1841-1844. De ble gitt ut samlet i 1845, og har siden kommet i en mengde versjoner og i bøker med ett flere eller alle eventyrene. Norske folkeeventyr har blant annet kommet i en senere utgave av Asbjørnsen egen norske 100 eventyr folkesang, som i den opprinnelige utgaven fra 1845 bare inneholdt sang, memorater og ikke folkeeventyrene. Asbjørnsen og Moe har samlet klassikere som Askeladden-eventyrene, Bamse Baker, Bjørnen og Reven og Syvende far Huset. Snakk litt om Ole Bull.
Eller Ole Bornemann-Bull, som han heter. Nei, sånn. Ole Bornemann-Bull ble født 5. februar 1810 i Bergen. Han døde da 17. august 1880 på Lysøen ved Bergen. Han var verdens berømt fiolinist. Han har dritt å fucke på det. Han var verdens berømt fiolinist og komponist i romantikken. Gjennom sin utilslørte interesse for norsk folkemusikk, så spilte han en særdeles sentral rolle når en egen norsk kultur skulle bygges opp igjen i tiden etter, i faen nå, unionsoppløsningen fra Danmark. Og dette var noen av hendelsene under romantikken, Knut. Men fortell meg mer! Nei. Klokken er slagen. Jeg må gå, Knut. Men du er klar. Du er klar, Knut. Føl den. Føl romantikken, Knut. Aldri glem hvor du kommer fra. Husk på global oppvarming. Ha det, Knut. Farvel. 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 Jeg har forsøkt det.